siden det første behovet er trygghet, og politiet er med oss og har bedt om å få noen minutter, så vil jeg overlate par ordet til Roy Cato for et par minutter. Ja, takk for at jeg får være her sammen med dere i dag. Det er godt å se så mange her. Jeg kunne godt tenkt meg at det kunne vært dobbelt så mange. Jeg heter som sagt Roy Cato Einarsen. Jeg er leder for Samarbeidsforum i Groruddalen. Det består av alle menighetene som har menigheter i Groruddalen, og alle bydelene i Groruddalen, og politiet. Dere synes kanskje det er rart at politiet leder en sånn for eksempel nesten religiøs organisasjon, samarbeidsorganisasjon. Og det startet i 2012. Politiet har jo utgangspunktet fokus på mye av det negative. Men samtidig så skal vi skape den tryggheten som skal skape vekst i samfunnet. Vi så på hvem vi kunne samarbeide med. Vi har jo veldig fokus på det at vi skal være gode foreldre. Er vi gode foreldre, så lykkes barna våre bedre. Og det er jo universalt. Det er ikke noe, bare noe politiet har funnet på. Og så så vi på også det at vi skal trygge religionsfrihet for andre. Vi skal være til stede sånn at alle kan utøve sin tro i trygge former. Og da så vi oss rundt, og vi så at det var veldig mye gode krefter i de forskjellige menighetene i Groruddalen. Og når man ser på de forskjellige religiøse bøkene, så er jo overalt finner man retningslinjer for hvordan vi mennesker skal leve best mulig sammen. Hvordan vi skal lykkes sammen. Og det er jo akkurat den samme funksjon som Norges lover skal ha. Det er jo ikke derfor at politiet skal kunne ta flest mulig for at de gjør noe gærent. Det er jo nettopp det for at vi skal ha gode regler for at vi skal kunne fungere som samfunn best mulig sammen. Derfor har vi mye mer til felles enn det som skiller oss. Og det å være her på religionens dag sammen med Ahmadiyyaene, som egentlig er gode forbilder for nettopp det å skape dialog. Det å skape dialog på tvers av religion. Vi ser dessverre i politiet en god del kriminalsaker som bunner i fordommer og for lite kunnskap om hverandre. Det kalles jo hatkriminalitet, som har et spesielt vern i Norge, som strengt hardere enn bare vanlig kriminalitet, hvis det er kriminalitet på grunn av religion, etnisitet, seksuell legning eller fysisk eller psykisk utviklingsreduseringer. Så vi ser jo det at hvor viktig det er å møte sånn som i dag. For vi ser at det er farlig hvis enkelte mennesker eller grupper blir sittende alene på nett i sine ekkokammer og bare dyrke hverandre, dyrke forskjellighetene. Det skaper hat, det skaper fordommer. Derfor er det viktig at vi kan møtes sånn som i dag, og at vi hver dag gjør det vi kan for å bekjempe nettroll, for å bekjempe falske rykter og hat. Det å bruke dialog og kunnskap som det gode våpen, det synes vi i politiet er absolutt av veien å gå. Nettopp det dere gjør her i dag. Så derfor synes vi det både er viktig, riktig og hyggelig å kunne møtes her på en dag som denne. Så lykke til videre med et flott arrangement. Takk. Da til det neste behovet. Etter tryggheten så kommer maten. Og maten vet jeg er klar. Så da tar vi pause på 15 minutter. Og så 15 minutter vet jeg kan bli kort, men for at det ikke skal drøye for lenge, så sier vi i utgangspunktet 15 minutter, og så får vi håpe at vi klarer å forsyne oss i løpet av den tiden. Da tar vi pause.